Da er vi tilbake til episode 3 av Fishing Barents Sea. Så skal vi se hvordan det går denne gangen. Det jeg har tenkt litt nå er rett og slett vente litt til september. Jeg har hørt at det er mye torsk da, som gjør sånn at vi tjener mye mer penger. Kanskje vi får bytta ut denne koggen også denne episoden. Det er det jeg håper på da. Så vi får se. Jeg kommer til å spole litt, tror jeg. Så vi hopper litt fremover. Da skal vi utover. Nå har torsken kommet. 31. august, da kommer som regel torsken rundt disse tider. Så nå skal vi legge ut line litt her og der. Der var vi fremme. Da er det første plassen vi skal legge. Skal vi se, vi legger ut... Nei, vi må ha ekkolotten oppe. Skal vi se, kartet viser her, så hvis vi kjører litt her. Sånn, og så slenger vi ut en, skal vi se, litt usikker på at torsken er glad i, så vi får gjøre sånn. Jeg fanget mig en fisk i dag, jeg synes den smagte af bjørn. Så du kan nok forstå, jeg er ovenpå, for jeg troede den ville smage af børn. Bummelum bum bum, det er min fiskesang, kom og prøv min fiskestang. Du kan nok forstå, jeg er ovenpå, for jeg har selv fanget fisken. Jeg kan vel kjøre til den nå, tror jeg. Der ja. Tror jeg, oi, nei, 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 nei. Ta vekk. Sånn. Da er det bare å finne den der bøya da. Det skal være en eller annen plass her. Kan du gjøre sånn. Du ser nå. Rett frem. Her er den der, vet du. Skal vi se. Skal vi få kjørt frem til den. Jævle bølget i dag, ja. Bølgene her da, tror du? Ligger og flyter frem og tilbake. Her, det er jo sjansløst. Sjansløs med de jævla bølgene her. Synes vi... Litt mer innpå her nå. Går det høy, og det går. Sånn. Roa bølgene sa også. Så her, ja. Ja. Siste! Der, ja. Sånn, det var første linja. Ja. Noen torsk, da. Og så ved. Sløy fisk. Start.
vanskelig det her var. Ja da! Oi, den ble bra. Her. Seks stykker her også, ja. Oi, det var torsk. Nice, mange torsk her. Her, ja. Det er mye til torsk 919 kilo, ja. Almost. Come on. Der, ja. Nei, litt fram. Der, da. Er det ikke bra, ja? Nye. Sånn. Så mye vi får her, da. Halv linja. Ja da, fisk her også. Blir vi rike? Boys and girls! Voila! Mye uer, ja. Ok. Sløy den nå, da. Ja da. Ja da. Jo. Jeg begynner å bli profesjonell. Hva skal du kalle det? Fiskesløyer. Sånn. Da må vi til neste siste bøye. Da har det blitt en vellykka runde. Voilà. Da kjører vi mot den. Den ligger litt framfor her en eller annen plass. Der ser jeg den da. Så vi må jo få høyre siden inn på den. Så vi må jo ta en letta sving rundt her. Sånn er det oppbevaringen her nå. Vi burde gjøpt det bare høyre. Ja. Du tror vi var midt ute på sjøen her. Jeg kan si, det er vi ikke. Oi, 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 oi. Vi kjørte forbi! Så. Nei, nå kjører vi over lina. Nei, det gjør vi. Ikke helt enda. Snart. Kom igjen. Rygg nå, sjarken. Sånn, ja. Også rett frem. Rett frem. Rett frem. Oi, oi, oi. Gass på nå. Gass på. Å, fytti rakkeren for en treg båt. Ja, skal vi se. Bølgen hjelper meg litt da, det skal du ha. Der. Der står det mye fint. Skal vi se, dra opp, ja. I en elve, ja. Thank you.
Sånn. Nei. Hyse. Sei var det mye her. Ok. Da slår vi resten. Ah. Jævla sjangling i tillegg da. Det er så bedre å gjøre det her på land, men... Der! Der. Da skal vi tilbake. Så vi må kjøre hit, og så dit. Da skal vi se om vi har tjent noe cash, og ikke er noen personlig konkurs som vi var i forrige episode, og like før vi måtte selge skjerken og kjøpe oss en fiskestang i stedet for. Så vi får se. Oi. Kom igjen da. Skjerken. Se hvordan det her kommer til å bli da. Det blir noe cash. Lurer på hvor han holder de pengene her. Boksen på baksiden og sånn. Skal vi se. Da legger vi inn til Kai. Oi, oi, oi. Ai, ai, ai. Så 10 til 56.000. Wow. Selg. Så her er 75.000. Vi er rike. Ja da. Rike som fela. Da skal vi se hva vi har fått. Da har jeg kjørt litt rundt her og trasket rundt, holdt opp å si. Hva vi ser her da. Ikke si skal vi komme inn på den her da. Vi kjører på venstre side her. Kjører vi rundt den bøya der. Nå har vi fått fart på jolla. Vi har blitt rike, folkens. Eller, ja, 66 000 kroner. Jeg vet ikke om det er å kalle seg rik, men... jeg er rik for noen. Jeg er veldig rik for rumenerne, i hvert fall. Ok. Ketchup, der ja. Skal vi se da. Ja. Her er det fisk. Ok, ja vel. Oi. Sløyene. Oi. Sånn. Vi må faktisk... Vi har fått så mye fisk at vi må inn til havna og selge først, før vi henter den siste. Det er jo bare positivt da, selvfølgelig. Da kjører vi inn med det her først. Men den andre her da. Ai, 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 ja. Håper det er en million fisk på den etterpå da. Kjør da, for den jævla skjerken. Åja! Den er tung! Nå skulle jeg ønske at det var litt mer fart i båten. Oi, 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 oi.
Skal vi se, her har vi land. Hammerfest, here we come. With many fishes. We have a fishy situation here. Ja, den var like tørr som folk fra Nord-Norge. Skal vi se. Der legger vi inn til kaja. Baby! Se her da! Nå vi rike, folkens! 142.000! Nei, men... Kommer seg inn her... Og der... Skal vi se... Oi, nå ligger jeg lavt i vannet, altså! Det skal jeg si! Like før skjerken går under her. Oi. Er flommelyset til høyre side her, eller? Så styrer vi det. Du har for mye lys. Skru av. Nå. Takk. Da går det tregt. Se om vi får lagt inn til Kai og se hvor mye tjener nå, da. Sånn. Oi, oi, oi. Der ja. Nå. Bare peng. 183.000 cash. Boys and girls. Da vi jo veldig close til å få den båten, men vet du hva? Det skal vi ta neste episode, så får vi kjøpt den nye båten. Du ser hvor fort det går nå. Vi er bare på 5. september. Så vi snakkes i neste episode. Takk for at dere så på.